Varaordfører på Oppdal. Yeah. Kjære landsmøte. Jeg bor i en kommune der vi har dobbelt så mange fritidsboliger som faste boliger. Vi har et innbyggertall som firedobles i helger og ferier. Og til tross for at et solid flertall av våre innbyggere ønsker å bremse hyttegaloppen, så ber entreprenørbransjen oss i Venstre om å legge denne debatten død. I en kommune som Oppdal har vi mye å takke fritidsinnbyggerne våre for. Uten dem hadde vi ikke klart å opprettholde et så rikholdig tilbud innen servering, handel, kulturliv og ikke minst innen tjenesteyting. Dette skaper også sårt tiltrengte arbeidsplasser. Men når er det egentlig nok hytter? Er det en menneskerett å eie egen hytte? Når og hvordan skal vi bremse? Og hvilke verktøy kan en skarve kommunepolitiker bruke for å trekke i bremsen? Vi i Venstre mener at den lokale selvråderetten er viktig. Samtidig vet vi at når natur settes opp mot arbeidsplasser, så taper naturen i 9 av 10 tilfeller. Det hjelper ikke med hverken kunnskapsgrunnlag eller miljøfaglige utredninger. Når det kommer til politisk behandling, er det bare å kjøre på. Senterpartiet, Høyre, KrF og til dels Arbeiderpartiet sørger for dette i vår kommune. Det er et problem at naturen ikke har en egen verdi, rett og slett en prislapp. Nettopp fordi tap av natur ikke er med kostnadsberegningen, så vil det på papiret alltid lønne seg å bygge ut mer. Det er gjennomført naturtypekartlegging i store deler av vår kommune. Hvis vi sammenligner beitekart, som viser hvilke områder som er svært godt og godt egnet beite, så sammenfaller disse områdene ofte med der det også er mest hytter. Regjeringen kom i september med en ny hytteveileder. Der står det egentlig ganske mye som er bra. Problemet er at denne veilederen kommer med anbefalinger som er basert på de gjeldende nasjonale og regionale føringene. Og de føringene, de er utdatert i forhold til den grønne omstillingen som er nødvendig, og i forhold til alt arbeidet som pågår i EU for å møte klima- og naturkrisen. Jeg ønsker meg en diskusjon om hva vi som politikere og vi som kommuner kan gjøre for å ta bedre valg fremover. Vi må snakke om hvordan vi kan hjelpe byggenæringen over i det grønne skiftet, og dermed også sko dem bedre for fremtiden. Vi vet at hytteeventyret en gang må ta slutt, slik vi kjenner det i dag. Så spørsmålet blir da, skal vi dure på til det blir bråstopp? Eller skal vi skalere ned, jobbe mer på lag med naturen, og heller beholde verdiskapingen i denne bransjen lokalt? Takk. Takk skal du ha.